Igjen så treffer hun med høyre krysset. Helt uredd her, Castillo. Cecilia må bevege seg, være smart her nå. Hun en bedre bokser. Har virkelig fått noe å kjenne på her I første runde, Cecilia. Og skal ikke stå her og trade. Det ikke det du skal gjøre. Det var feil Gabriels gjorde. Ja, det bra Cecilia nå, men så svarer Castillo. Hun tøff som juling. Vi snakker om en altså, som kommer fra et av de tøffeste nabolagene I et av de fattigste landene I verden. Det en jevn første runde! En jevn første runde! Men jeg kjenner den til Brekkhus. Men jeg synes også, Thomas, at Cecilia greide å svare godt opp for seg når de tradea. Ja, men hun tok noen harde. Ja, men hun sto for det, og hun ga tilbake igjen. Men du må bokse annerledes. Castillo ingen spøk. Dette her blir spennende. Perfekt. Von der Schlagheim. Helt klart. Uli Wegner heller ikke til stede. Det Bramowski som... Aufwärts var gut. Her ser vi. Høyre kryss. Og det var en veldig jevn første runde. Som knepen får til Brekkhus. Men vi ser også Cecilia leverer varene. Men jeg så redd for... på slåsskampen her. Du har latt seg hisse opp. Og det det kanskje Castillo har helt til å ha forsøkt, både på innveien og på pressekonferansen, få Cecilia forbanna. Ja, og måten hun oppførte seg på opp I ringen her også. Var ute med noen frekkheter og... Bra fra Cecilia. Først en høyre, så en venstre. Castillo kanskje litt ut å kjøre. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Men ikke trade her nå, Cecilia. Beveg deg. Dans rundt henne. Bli med på fight. Det for stasjonært øyeblikket. Sånn, ja. Hun beveger seg. Hun kjenner at det kraft I Castillo. La jabben gå. Bli stor I bevegelsen her, ja. Må ikke satse direkte med den høyre. Uff. Her det spenning. Og det straks ferdig nå med runde to. Ja, det så jevnt. Og det synes Cecilia treffer med litt mer. Keep admin. Ja. Keep admin. Jeg ivrig for dette her når Cecilia stuper inn. Jeg lurer på om vi skal sette runde nummer 2 til Castillo. Første runde var hjem, andre runde var hjem. Da får de igjen der. Her skal Cecilia få slite på seieren. Så jo spørsmålet hvordan kondisjonen til Castillo. Hun har aldri vært forbi 6 runder, og før hun møtte Hanna Gabriel, så hadde hun bare møtt, for å si det, en middelmådig motstand. Ja, hun har møtt en av mulighet til å møte. Det